Hvem skal ta regningen når ansatte må hjem for å passe barn? Og hvor mange flyselskap, butikker, frisører og kaféer vil overleve koronaviruset? I dag kommer regjeringen med sin økonomiske tiltakspakke. Meningen er at den skal redde bedrifter over kneika. Ja, i går kom den dramatiske nyheten. Skoler og barnehager stenges. Foreldrene til de minste barna må hjem og passe på dem. Ut på kvelden i går kom også en nyhet som mange nok var letta over. For alle de som er hjemme under skole- og barnehagekarantene får omsorgspenger. Men Torbjørn Røe Isaksen, du er arbeids- og sosialminister. Det var ikke helt klart hvem som skulle betale for alt dette? Nei, foreløpig så har vi ikke noe annet valg enn å bruke det systemet vi har i dag. Det vil si at arbeidsgiver betaler, men så må vi komme tilbake til hvordan vi skal lette byrden for norske bedrifter og norsk næringsliv. Og der er det helt selvfølgelig at staten må bidra også i det store og hele. Så er det viktig også å si da at vi sier ikke nå at alle skal sitte hjemme og ha omsorgspenger. Først og fremst så må man snakke med arbeidsgiveren sin, bli enige om lokale løsninger, finne ut om man kan ha hjemmekontor, bruke det norske samarbeidsmodellen på arbeidsplassen, sånn at vi unngår at vi får unødvendig høye kostnader. Her må rett og slett alle sammen bidra. Men det hørtes nesten ut som om du da var raus med det gode budskapet i går, og det på bedriftenes vegne, for det er de som skal betale for eventuelt flere sykedager. Nei, det er ikke riktig, for at det jeg sa var at når vi har sett på regelverket, så mener vi at dagens regelverk tilsier at i en sånn situasjon hvor barnehager og skoler stenger på grunn av smittevernfare, så har man i siste instans rett til omsorgsdager hvis det ikke er noe annet alternativ. Det er viktig å si at vi håper at folk bruker alle de andre alternativene først, og så kommer dette her, altså summen av det vi opplever nå, blir en svær regning for norsk næringsliv. Det vi kommer med i dag, det er et første steg, men her er vi nødt til å komme med flere steg, for det er ikke tenkelig at vi skal ha et næringsliv som skal bære alle disse byrdene alene. Ole-Erik Amli, du er leder i NHO. Jeg går ut ifra at næringslivet også skal være med på denne store dugnaden. Har bedriftene råd til å betale for det som nå kommer? Ja, det er ingen tvil om at næringslivet skal ta sin del av regningen. Jeg tror faktisk at vi ser at de tar regningen hver dag som går. Mange, mange bedrifter taper produksjon, virksomhet, må permittere, må si opp. Så det er tøffe tider for bedriftene. Da er det godt å høre Torbjørn Røe Isaksen nå sier at kostnaden med omsorgspengene, eller det blir hjemordningen med barna, at den ikke bare ender hos arbeidsgiverne. Vi trenger nå klar beskjed om at den ekstra kostnaden som de kan få, ikke kommer på toppen av den vanskelige situasjonen de er i allerede. Var det den beskjeden du ga nå, Røe Isaksen? Det var nok ikke helt det jeg sa. Det var at nå så bruker vi det systemet vi har, og da er det sånn at omsorgsdager det betales av arbeidsgiver på vanlig måte. Så må man bruke alle andre alternativer før man kommer dit. Men så er mitt poeng at vi er åpenbart nødt til å komme tilbake til den store regningen på flere områder som norsk næringsliv kommer til å få. Norsk næringsliv betaler også for sykemeldinger, de betaler for permitteringsordninger, de betaler for omsorgsdager. Mange av dem har nå total kollaps i inntjening. En del virksomheter kommer nå til å være stengt i minst 2 uker. Og det er klart at regjeringen kommer med noe i dag, men vi er også nødt til å komme med noe videre. Og det har vi sagt fra første stund. Veldig kort, Almli. Ja, hvis det var ikke det som var sagt, så må det i hvert fall ganske raskt bli sagt. Fordi at vi nå står overfor en veldig dramatisk situasjon. Vi er spent på det som kommer fra regjeringen i dag. Og hvis det ikke kommer i dag, men gir signal om at man ønsker å gå i dialog om hvordan man skal håndtere dette på sikt, så er jeg glad for å høre det. Så kommer vi til å være veldig tydelige at nå må vi hjelpe bedriftene gjennom denne tiden, slik at vi ikke setter jobber i fare. Okay. For det dreier seg om trygghet. Da har du fått sagt det. Det er ekstraordinære tider, og da er det så ekstraordinært at vi har 2 statsråder med oss i Politisk kvarter i dag. Velkommen også til Jan Tore Sanner, finansminister. Tusen takk. Nå stenger frisører, kaféer, restauranter, helsestudio og en hel rad av reiselivsbedrifter, for ikke å snakke om luftfarten, den situasjonen de står i. Regner du med, kan vi komme igjennom denne situasjonen uten konkurser? Vi vil nok oppleve at noen bedrifter går konkurs, men vi har en solid statsøkonomi.
Vi har robuste banker, og det som er vårt ansvar, det er å stille opp med nødvendige tiltak, slik at vi kan komme gjennom denne krisen på en god måte. For det er alvorlig. Det er mange bedrifter, både innenfor reiselivsbransjen, det er flyselskap, det er også industri som nå sliter, og derfor kommer vi med tiltak i dag som er strakstiltak, og vi er allerede i gang med å forberede nye tiltak for det vi kaller for fase 2, og vi kan komme raskt tilbake med dem. Den danske avisa Politikken har regnet ut at prislappen i Danmark kommer på om lag 125 milliarder kroner. Kan det være omtrent der Norge også ender opp? Nå har ikke jeg sett på de tallene som Politikken har presentert, og det kan være mange elementer inne i det. Det vi presenterer i dag er i milliardklassen. Og som sagt, dette er første tiltak som er strakstiltak, og vi er allerede i gang med å jobbe frem nye tiltak. For dette handler om for mange bedrifter både å kunne redusere kostnadene gjennom at vi nå kommer med bedre permitteringsordninger. Det betyr at staten tar en større del av regningen for bedriftene. Det er helt nødvendig. Det andre er at mange bedrifter rett og slett har problemer med likviditeten sin. De har ikke penger fordi at du har ikke produksjon. Og derfor så forbereder vi nå nye tiltak som kan bedre på det. Det er så ekstraordinære tider at noen også sitter hjemme og er i karantene, deriblant du, Hans Christian Gabrielsen. Du er LO-leder, men du er med oss på telefon. Dere har vært opptatt av at arbeidstakere som enten selv er i karantene eller som må være hjemme med barn, må kunne få full lønn. Er du fornøyd med de signalene du har fått i forhold til den pakken som kom i dag? Nå er det sånn at store deler av befolkningen må stå på fra hjemmebane i tida som kommer. Det gjelder også meg, og det er viktig at vi alle følger opp de påleggene som kommer fra helsemyndighetene. Men nå handler det også om å gi folk økonomisk trygghet, slik at de kan følge de strenge, men nødvendige påleggene som er gitt av våre nasjonale helsemyndigheter. Og da handler det om flere ting. Det handler om å sikre de som må være hjemme med barn eller i karantene, trygghet på at de får full lønn. Signalene som er gitt er bra, men det holder ikke å bare utvide til friske barn. For hva med de som allerede har brukt deler av denne kvoten? Altså her må vi se minst en dobling, og ikke minst å følge opp slik at ikke det er bedriftene som sitter med regningen i den andre enden. Og det handler om å lette byrden for virksomheter som må permittere, men samtidig på en slik måte at dette ikke fører til reduksjoner i arbeidstakernes inntekter i denne perioden. Og så er det viktig, tror jeg, at vi følger opp med en egen krisepakke, ikke bare for de næringene som er nevnt nå, men også for kultursektoren, slik det gjør i Danmark. Vi har veldig mange medlemmer som er frilansere, som er selvstendige næringsdrivende, og de må også ivaretas, for de står nå på bar bakke uten inntektssikring. La oss ta det først, Sander. Vi har sett fortvilet folk i kulturbransjen. De har gjerne enkeltmannsforetak. Det samme gjelder vel også frisører, småbutikker der ute. Men hvordan kan man hjelpe dem? Er det mulig å gi dem på en måte kontantoverføringer? Det er vel ikke sånn det fungerer? Vi ser nå at mange bedrifter i ulike bransjer rammes. I starten så snakket vi om reiseliv og luftfart. Nå ser vi at det også sprer seg. Mange av de tiltakene vi kommer med i dag, det vil hjelpe bedrifter i ulike bransjer, også bedrifter som er knyttet til kulturlivet. Men vi ser nå på hvordan de ulike sektorene rammes, og så er vi beredt til å komme tilbake raskt, også med nye tiltak. Så jeg har også lyst til å si til Gabrielsen at jeg er enig i at vi må unngå at det nå blir urimelige byrder, enten på arbeidstakerne eller på bedriftene. Og derfor er det, som Torbjørn Røe Isaksen også har sagt, at vi må se dette i sammenheng. Vi kan ikke komme nå med alt i løpet av 4 dager. Dette endrer seg så raskt at vi jobber nå kontinuerlig. Vi jobber på høygir for å se hvordan vi kan tilpasse nye tiltak også i de kommende ukene. Det er ikke slik at nå kommer det en pakke, og så kommer neste i revidert nasjonalbudsjett.
nasjonalbudsjettet i mai-juni. Nei, vi er forberedt til å komme raskt tilbake. Men hva er en urimelig byrde her? Jeg lurer jo på det, Hans Christian Gabrielsen. Nå er vi alle sammen invitert med på dugnad. Regner du med at vi alle sammen som skal være hjemme, enten med syke barn eller barn i karantene som ikke kan jobbe, skal få akkurat den samme lønnen som vi får ellers? Ja, men husk at det er ikke alle som kan jobbe hjemmefra. Det er mange som både må og skal jobbe, være til stede på jobb for å ivareta viktige funksjoner. Og så er det slik at de som ikke kan jobbe hjemmefra, de vil kunne bli permitterte. Og hvis det blir slik signalen er gitt, at man får reduksjoner i arbeidsgiverperioden, så vil mange raskt få en inntektsreduksjon på nesten en tredjedel. Hvis ikke denne regningen også tas av myndighetene. Så dette er også en viktig del av den dugnaden regjeringen må stille opp på nå. Og nå handler det rett og slett om å bruke de store pengene riktig. For ellers så risikerer vi at regningen blir mye større i etterkant, med økt ledighet, manglende skatteinngang, konkurser og så videre. Men hva tenker du på da, Gabrielsen? Ser du for deg 125 milliarder som danskene tenkes å bruke? Ja, tallfesting av det, men altså at vi vil komme opp i summer av den størrelsen, tror jeg ikke man skal være fremmed for. Men jeg vil bare si til finansministeren at det er ingen som vil kritisere regjeringen for budsjettimpulsen disse helt nødvendige tiltakene vil kunne komme og gi. Sanne? Det handler heller ikke om det. Jeg har vært veldig tydelig på at staten er beredt til å stille opp, men vi må også være trygge på at de tiltakene vi iverksetter, at de er målrettede, at de virker, at de er effektive. Nå er vi selvsagt også inne i en periode hvor det vil komme opp mange ulike forslag. Vi må sørge for at dette er et tiltak som virker, og vi skal selvsagt også ha tett dialog med partene i arbeidslivet. Det er en viktig del av den norske modellen. Det virket under finanskrisen, det virket da vi fikk oljeprisfallet, og vi skal ha tett dialog med de ulike partene i arbeidslivet. Og den dialogen holder du på med nå, men jeg må bare få spørre deg. Du snakker om målrettet og treffsikre tiltak. Et av tiltakene dere har prøvd i krisetider før, det var å utsette innbetaling av formuesskatt. Men nå har NRK funnet ut også at ved forrige mulighet som dere har tilbudt dette, så var det 3 personer som benyttet seg av den ordningen. Dere satt av 500 000, hver av disse fikk bare 30 000 kroner hver. Hva tenker du om det? Det virker jo ikke veldig treffsikkert, og nå på tirsdag så sa dere at dette skal dere gjøre en gang til. Nei, derfor kommer vi med et annet forslag som er tilpasset den situasjonen som vi nå er i. Vi må huske på at det er det private eierskapet som er ryggraden i norske bedrifter. Det er familieeide hoteller, det er private reiselivsbedrifter, og det forslaget vi nå legger frem, det vil kunne hjelpe de bedriftene og familieeide bedriftene i 2020. Okay, derfor er det et annet forslag, og det er bare ett av flere som kommer i dag. Og da kan jeg bare si til alle som hører på radioen at NHO-sjefen sitter og nikker til forslaget om dette med formuesskatten. Jeg har lyst til å spørre deg igjen, Røe Isaksen. Det LO-sjefen nevnte her om permitteringsreglene er jo at hvis du sier at ja, nå skal ikke bedriftene betale for de 15 første dagene, det blir urimelig byrde for bedriftene, da kan arbeidstakerne risikere at de får mye mindre lønn enn hvis dagens ordning videreføres. Ja, det er helt riktig. Det er jo også for øvrig, det er jo kjernen i permitteringsordningen. Det er jo at man går over på dagpengesats for å unngå at bedriften legges ned. Men her er det snakk om at ordningen blir enda dårligere, ikke sant? Nei, det er ikke snakk om at den blir enda dårligere. Det er ingen planer fra vår side om å bruke permitteringsordningen på noen annen måte enn den har vært brukt på under finanskrisen, under oljeprisfallet, så både under rød-grønne regjeringer og under vår regjering. Men så er det også, som LO har gitt oss innspill om, viktige ting som kan gjøres ved siden av det. For eksempel så er det i dag 3 ventedager, altså det betyr at du ikke får lønn i 3 dager før du da går over på dagpenger. Det er jo en ting som vi kan se på, men alt dette kommer i dag. Vi har 10 sekunder igjen, Sander. I 2008 hadde vi finanskrise, i 2014 hadde vi oljepengekrise. Er det verre det vi går inn i nå? Det kan det bli.
Vi er forberedt på at det blir verre før det blir bedre. Vi forbereder oss på ulike scenarier, og vi er klare til å stille opp for å trygge arbeidsplassene. Og de første tiltakene de kommer 12.30 i dag. NRK følger selvfølgelig med. Mitt navn Lilla Søljusvik.